Velkommen til Stjørdal. Vi I Simen Kulturhus, som Stjørdals nye storstue for kulturfolket. Kulturhuset ble ferdig I 2015 og har kostet innbyggerne over 700 millioner, men har blitt en stor suksess. Det tegnet av arkitekten Reiulf Ramstad, Lusparken og JST arkitekter. Og Moelven har levert veldig mye av den brandimpregnerte spilekledningen som brukt I dette prosjektet. Det jo særlig to ting som gjør Kimen spesiell I våre øyne. Det ene jo det med et flerbrukshus som rommer veldig mange aktiviteter. Det andre her det at det brukt veldig mye tre innvendig. Og tre I brandimpregnert akustiske løsninger som vi ser bak her. Det gir en veldig bra romklang. Demper lyden og jo veldig bra I forhold til å huse veldig mange forskjellige aktiviteter som jo krever god lyd. Disse spilene de brandimpregnert og overflatebehandlet med en hvitpigmentert lakk og satt sammen I elementer av Jønland før de ble montert her. Moelven ser at etterspørselen etter brandimpregnerte produkter øker. Spesielt I denne type prosjekter. Vi har levert tilsvarende produkter, for eksempel noen nylig, på Gardermoen. Og felles for disse prosjektene, det jo at her det mange folk. Brandmotstand viktig, og kravene strenge. Og I et sånt type bygg så det da viktig at hvis det oppstår en brand, så skal ikke den få lov til å spre seg. Og det skal oppstå minst mulig røyk. Og trevirket, det brandimpregnerte trevirket, det fungerer slik at det vil få kulde så lenge det brandutsatt, men det vil ikke antenne. Så med en gang brandkilden borte, så vil branden slukke. Og det jo da veldig viktig I denne type bygg. Underveis vil også konstruksjonen her bidra til å hindre at bakenforliggende materialer tar fyr. Fireguard brandimpregnert tre det testes I henhold til europeiske og nordiske standarder. Og vi underlagt en streng kvalitetskontroll, både internt I vår prosess og også I form av eksterne kontroller fra SP-sertifiering. Her på Kimen har spilene fått to funksjoner. De gjør veggene til estetisk vakre og de dekker en akustisk funksjon. Samtidig så har man fått et brandtrygt bygg.